I dag skal vi øve litt på den melodien vi bruker når vi stiller spørsmål på standard østnorsk. Standard østnorsk den dialekten som jeg bruker. Vi begynner med å lese en setning som ikke et spørsmål. Gjenta etter meg. Du liker eplepai. Dette var ikke et spørsmål, for her går jeg ned når jeg sier eplepai. Eplepai. Igjen. Du liker eplepai. Og hvis jeg skulle ha sagt det fort, så hadde jeg sagt du liker eplepai. Nå skal vi gjøre samme setning om til et spørsmål. Gjenta etter meg. Du liker eplepai. Nå det et spørsmål fordi jeg går opp i tonefall. Eplepai. Igjen. Du liker eplepai. Og hadde jeg sagt det fort, så hadde jeg sagt du liker eplepai. Du liker eplepai. Nå kan vi gjennomgå noen spørsmål som du får bruk for når du møter noen for første gang. Gjenta etter meg. Hvor bor du? Legg merke til at tonefallet går opp. Bor du? Og en ting til. Jeg sier ikke bor du. Jeg vil at du skal si bor du. Bor du. Hvor bor du? Og her kommer det et tips til, for hvis du vil gjøre spørsmålet ditt litt mer forsiktig, så det også veldig vanlig å si hvor det du bor? Så gjenta etter meg. Hvor det du bor? Hvor det du bor? Ny setning. Gjenta etter meg. Hva jobber du med? Legg merke til at jeg ikke sa hva jobber du med. Ikke jobber du, men jobber du. Jobber du. Mellom jobber og du vil vi ha lyden. Hva jobber du med? En gang til. Hva jobber du med? Siste for i dag. Gjenta etter meg. Hva gjør du på fritiden da? Denne dagen som vi har lagt til slutt, gjør spørsmålet litt mildere og litt mer forsiktig. Igjen. Hva gjør du på fritiden da? Siste gang, litt fortere. Hva gjør du på fritiden da? Husk at du må øve på dette ofte, gjerne hver dag. Sjekk også gjerne ut denne filmen her, for her øver vi på uttalen av bokstaven R og bruken av lange vokaler på norsk.
for det er kjempeviktig.